Kalender, kalender, hva skjuler du i dag? Det er 9. desember, og vi undrer oss i lag på hva som kan ligge i dagens lille pakke. Vi åpner og ser, så skal vi få høre mer. Nå har det alt kommet til 9. desember, og vi er klare for å åpne boks nummer 9. I går så hørte vi jo at Josef og Maria, de var i Betlehem, og så fant de ikke noe sted å sove. Men så var det en sånn vert som sa at de kanskje kunne sove i stallen, altså. Så vi får se hva som skjer videre i dag, da. Det er ikke noen figurer, men det er en lapp som det står under bordet. Under bord. Kanskje jeg skal sjekke under bordet? Hæ? I all verden! Hva er dette for noe? Det ser jo litt ut som et hus. Har den ligget der i hele desember? Ja, da må jeg bli litt flinkere til å vaske, tror jeg. Det er i hvert fall en lapp til her. Skal vi se hva det står på lappen. Maria og Josef hadde ikke så mye annet valg enn å takke ja til å sove i stallen, slik som verten hadde tilbudt dem. Det var helt fullt på alle overnattingssteder i hele byen, og de var svært slitne etter den lange reisen. De gikk inn i stallen. Den var ikke så veldig stor, og det luktet litt rart der. Men, som verten hadde sagt, de fikk i det minste tak over hodet. Så det var altså en stall som denne tingen skulle forestille. Som å ligge under bordet mitt. Det var bra at de endelig fant et sted de kunne sove i hvert fall. Ha det bra!